Oppkast og byggvarer. Melodi Grand Prix er minner. Det er drømmer. Det er glede. Nå er jeg en sjanse, og den tar jo altså. Det er heftigt. Jeg synes det er veldig heftigt. Vi skal dra på mer enn noen gang før. Vi skal kjøres maks på alt. Du får bare ett øyeblikk. Og det skal sitte. Du har ingenting å tape. Du har alt å vinne. Gi absolutt alt. Synge så taket løfter seg. I kveld tar vi ølene. Det er jo det største jeg kan vinne på. Det er adrenalin-rush av dimensjoner. Dette er min kveld. Det er vi som skal stå på en scene og vise at vi kan å lage et show. Vi skal opp i en scene og underholde det norske folket. Norges største musikkonkurranse er tilbake. Dette er Melodi Grand Prix 2012 fra Ørland. Her er kveldens artister. Irresistible. Kim André Rysstad. Reidun Sæter. Rudi Myntevik. Lisa Stokke. United. Nora Foss Al-Jabri. The Carburetors. Ta godt imot kveldens programleder, Marte Stokstad! Det er veldig, veldig gøy. Hjertelig velkommen alle dere her i salen, og ikke minst til dere der hjemme, til den aller første delfinalen i Melodi Grand Prix 2012! Og dette her er tredje året vi starter en delfinale her fra Ørland. Og jeg må rette en takk til dere, for år etter år så kommer vi, og dere pynter ikke bare dere selv, men også hele byen, og leverer, og dere er så glad i Grand Prix. Og for oss som jobber Grand Prix, så synes vi det er helt fantastisk, så tusen hjertelig takk. Virkelig. Vi har med oss 8 deltakere i kveld. Det er 3 plasser til finalen som skal deles ut. Og til å fortelle dere litt mer om det, så har vi mannen som har blitt et Grand Prix-symbol på lik linje med De Point, og ikke minst paljetter. Ta godt imot lagleder og entusiast, Per Sundnes. Hei, Ørland!
Sunnes, dette her er starten, og hva kan vi forvente oss i kveld? Jo, før vi starter så må vi faktisk gi en liten applaus til de som faktisk gjør sånn at dette er mulig, nemlig de eminente låtskriverne. Aldri før har vi hatt så gode låter, og aldri før har det vært så paljettungt og så hard rock og så mange på en scene. Dansen kommer til å ta fullstendig av og blåse hangaren av jorda. Oi! Dette lover kjempegodt for oss som er i hangaren. Det er topp til Per, men du har jo også tilbrakt tid sammen med artistene backstage, og hvordan er stemningen? Er det mye nerver? Du, dette er jo en delfinale hvor det er mye skjønnsang. Det er veldig gode vokalister, så det er mye sånn... sånn VM i å utsyke hverandre på backstage. Ja, alle skal... synger låta si veldig høyt. Ja, så nå skal jeg gå og ro dem litt ned. Det er kjempefint, og det er sikkert noe som skal strykes og tuperes også. Ja, jeg har med meg sprayboksen, så... Veldig bra. Så i en stor applaus så prater vi med han senere. Per Sunnes! Og du som ser på, det kan jo hende du har en favoritt allerede. Du kan begynne å stemme allerede nå. Og stemmelokalet er fortsatt din egen stue. Urna er din telefon. Det er veldig, veldig enkelt. Her skal du få se hvem du kan stemme på i kveld. Irresistible! Da, featuring Carl Pritt, da stemmer du med å sende et ettall til 26600. Kim André Rista, da sender du et totall til 26600. Vil du stemme på Reidun Sæther, så er det tallet 3 til 26600. Rudi Myntevik, tall nummer 4 til 26600. Vil du gi en stemme til Lisa Stokke og ha henne videre i finalen, tallet 5 til 26600. United, de har tall nummer 6, og du sender det til 26600. Vil du stemme på Nora Foss Al-Jabri, da sender du tallet 7 til 26600. Og nummer 8 for The Carburetors, også til 26600. Så et godt råd er jo selvfølgelig da å være, du kan godt være passiv i sofaen, men være en aktiv seer. Bestem deg, krangle, diskuter innad i familien, og så stemmer du på den du vil at skal komme til finalen. Men da, mine damer og herrer, da er kampen i gang. Nå skal dere få møte fire jenter som er på tilnærmet hjemmebane. De ble kjent for oss for første gang under X-Faktor for 2 år siden. Da dannet de en gruppe, og i kveld så skal de overbevise oss med låta Elevator, eller Haze, som vi sier her. De har med seg en tysk rapper, og de stiller i, jeg vil si at det er godt gjennomtenkt det kostymet de bærer i aften. Her er Irresistible featuring Carl Pritt. Det er jo veldig artig som Grand Prix, for det er jo den største happeningen i musikkbransjen i hele verden. Du tenker at det er der mange andre store starter, som ABBA og Celine Dion, og nå er kanskje våre tur. Vi gleder oss jo bare helt vilt til å stå på den scenen og se på alle som sitter i salen. Det vi gleder oss med, det er å vise dem at vi kan å synge, at vi kan å lage et show, at vi er en god jentegruppe, og at vi elsker det vi gjør. Nå er det én sang, det er et kostyme, det er én dans, det er liksom, ja. Nå er det én sjanse, og den tar vi også. Melodi nummer 1, Irresistible, featuring Carl Pritt med Elevator. Get ready for another round. Let it go for your loss. When I get tipsy.
gonna steal your clothes like a gypsy. I'm gonna leave back when you flip me. Just test me. That's a long, long time. And when I hear you bossy, you know that I'ma get real bitchy. So come and get your freak on, freak on, get your freak on. Så er du nødt til å stemme, og da ringer du 829-49-001, eller så sender du et ettall til 26-600. I denne delfinalen her så er det kun én artist som synger på norsk, og det er Kim André Rysstad. Og han var nominert til Spellemann sist helg. Han har to album bak seg, og de står begge under hylla for folkemusikk i platebutikken. Og i kveld så debuterer han jo her på Melodi Grand Prix. Og denne sangen her, den handler om alle de bra, fine folka som hjelper oss når livet ikke går helt som det skal. Det første musikalske minnet mitt egentlig, det er Bobby Sox. Når de vann Grand Prix, så spilte jeg den kassetten så mye at min bror han stjal ledningen til kassettspilleren min og gjemte den. Jeg har ikke hørt på all musikk egentlig, men når jeg var liten så vokste jeg opp i folkemusikken, men jeg hørte jo ikke på folkemusikk i det hele. Jeg synes det var helt forferdelig. Så jeg hørte på popmusikk, og det har vi gjort alltid og hentet veldig mye inspirasjon der. Og kanskje mest av alt så Whitney Houston, som jeg synes er den beste vokalisten som finnes. Jeg håper at den låten jeg skal synge i kveld kan bidra til å gi folk litt ro. For det er mange som sier at når jeg synger, så får jeg ro og finner litt fri i en travel hverdag. Og det tror jeg skal klare med denne sangen. Her er melodi nummer to, Kim André Rysstad, Så vidunderlig. Når mørkret kjeme og omslutter meg, held du ei lykt i di hand. Og jeg veit du vil vente, og jeg veit det.
du tek meg i. Tenke. Du må stemme, og du må ringe 829-49-002 eller sende et totall på en sms til 26600. Neste låt, det en sånn type sang som når man hører den på fest, så gjør man sånn under refrenget og synger med. Og den damen her har slitt med stemmen i flere uker, så vi krysser fingrene for at den holder i kveld. Så mine damer og herrer, dette her Reidun Sæthers bidrag til alle oss som med en hånd i været har bare klokketro på kjærligheten. Jeg tror kanskje mitt aller første barndomsidol var Sissel Kyrkjebø. Jeg husker at jeg satt og mimte i speilet på rommet mitt til hennes musikk. Jeg liker å synge veldig mye forskjellig, og det har på en måte jeg spesialisert meg litt på, da. Synge alt fra opera til rock'n'roll. Men jeg har alltid drømt om å være med i Grand Prix, og nå endelig skal jeg få lov å slå til. Når jeg går på scenen i kveld, da skal jeg synge så taket løfter seg og folk får bakoversveis. Det mitt første mål, og at de gjerne synger med og klapper og høyer, og at jeg får masse applaus. Melodi nummer tre, Reidun Sæther, High on Love. I am the one you just take home. I am the one you use and throw. 'Cause when I'm in for real, and my heart ain't made of steel. To break my heart, I want this never to end. I don't wanna lose this feeling.
vil jo si at den stemmen der var greit friskmeldt. Det var Reidun Sæther, og vil du se henne i finalen, så har du nødt til å sende 3-tall til 26600. Eller så må du ringe 829-49-003. Rudi Myntevik er, så vidt jeg vet i hvert fall, den første lovsangeren som vi har med i Melodi Grand Prix. Han er en godt etablert artist i kristne miljøer. Har lenge bodd i London, akkurat som dronning Elisabeth, men nå er han tilbake. Han har gitt ut 3 album tidligere. Nå skal han debutere her i Grand Prix-sammenheng. Og vi er veldig spente, og han skal kjempe selvfølgelig om en plass i finalen. Når jeg fikk min første gitar i 7. klasse, så begynte vi å jamme med kompiser. Og mens de var opptatt av å øve inn teknikk, så letet jeg alltid etter melodier. Og ønsket oss å uttrykke det som jeg hadde på innsiden. Skrive sanger. Grand Prix er nesten litt sånn som har samme forhold til Grand Prix som bursdag. Det er sånn som kommer hvert år. Og det er noe som er en del av folkesjelen. Og jeg skal ikke late som om at jeg har vært med på dette før. Dette er nytt, dette er gøy. Dette er stort. Det å stå på en så stor scene er jo veldig skremmende. Men jeg tenker jo, det er jo den, når du er i den situasjonen så sårbar, så oppstår det noe vakkert mellom formidler og mottaker. Det, så, ja, det er jo der kunst oppstår. Ta godt imot melodi nummer 4, Rudi Myntevik, You Break It, You Own It. You can play with my heart any way you like, and you won't hear me complain. And you can kick it around your local football pitch, or poke it with a stick. But I need you to understand, you break it, you own. You can take my heart down to your favorite park and show it to your friends. You can hire it out to a traveling show to help you pay the rent. But there's one thing you need to know. You break it, you own. I don't want to be a killjoy.
Petter Udin Myntevik skal få en fantastisk kveld og gå videre til finalen, så må du sende et firetall og sende det til 26600 eller ringe 829-49004. Vi som jobber med Grand Prix, vi har jo forskjellige funksjoner og ansvarsområder. Jeg for eksempel er en slags guideperson som guider dere gjennom låtene. Vi har liksom prating underveis. Og så har vi for eksempel folk som Joakim, som har ansvar for lys. Går det fint, Joakim? Typisk Joakim, men det var veldig hyggelig, hyggelig for mammaen til Joakim da. Så får vi se hva Tim og Tom, som har ansvar for kamera på scenen. Går det bra med dere? Ikke noe gufs? Ikke noe hilsen til mamma? Og så har vi jo artistene. Hvem er det som har ansvar for artistene? Det er jo selvfølgelig Per Sundnes. Og Per, hvordan står det til? Jo, her står jeg og koser meg med han som nettopp er på scenen. Og Rudi, du, kanskje du vil hilse til mamma? Hun er faktisk i salen. Hallo, mamma. Går det bra? Det går nok bra, tenker jeg. Du, hvor vanskelig er det egentlig å stå på denne scenen? Nei, det er jo en utrolig utfordring, for du har jo masse kamera du skal se i på, ja, på riktig. Eller du har liksom en rekkefølge. Du skal synge bra, du skal slappe av og smile og være glad. Det er masse å tenke på for en stakkars liten artist. Ja, og du, Martin, nevnte at du var en lovsanger. Hva er det? Nei, det er jo en som synger med begeistring for noe annet enn seg selv. Og det skjer jo ofte på søndager, merkelig nok, i kirker. Der synger de til Gud, men også på fotballbanen. Der synger de til fortrinnsvis Brann. Får vi håpe at du får litt... Får vi håpe at du får litt hjelp fra oven i dag da. Nora, det er mye fokus på at du er bare 15 år og den yngste her i kveld. Ja. Hvordan har du tenkt å ta gamle sammen? Nei, jeg vet ikke. Hvem er det som er gamle her egentlig? Ja. Se her. Men det blir veldig mye fokus på det med alder. Tror du det har noe å si? Nei. Nei, du må levere uansett. Ja, ja. Du har ikke noen bonuspoeng selv om du er 15. Nei, egentlig ikke. Nei. Og du er forberedt nå? Får du håpe det? Ja, vi satser på det. Her står jeg også med carburetor, så du hadde en liten hilsen du skulle frembringe. Ja, jeg vil på vegne av alle oss som artister her på Ørlandet få lov til å hilse til alle de andre Grand Prix-kandidatene som sitter på en kjempefest i Oslo akkurat nå. Det her kan dere glede dere til, for dette, det er moro. Vi snakket mye om at startplasseringen er viktig. Dere er sist ute. Hvordan har dere tenkt å sette et verdig punktum på denne kvelden? Vel, i og med at TV-lisensen går opp med 400 kroner neste år på grunn av pyrobudsjettet til NRK i år, så tror jeg vi skal klare å sette et enormt punktum i kveld. La oss håpe det. Lykke til! Neste artist på scenen. Hun har en gedigen stor tjukk CV å slå i bord med hvis hun noensinne skulle trenge det. Der står det om ABBA-musikaler, TV-serier, skuespill, sang og nå også Melodi Grand Prix. Hun deltok i 1994 i Talentiaden på NRK. Og da kom hun på tredjeplass, og nå er det liksom revansjtider. Nå vil hun jo helt til topps. Og hun stiller i, jeg har ikke talt, men jeg tror det er rundt 100 000 paletter. Hun går for gull. Dette er Lisa Stokke. Jeg har et veldig sterkt konkurranseinstinkt, og det vil alle huske som har måttet være i konkurranse med meg. I 1994 så var jeg med i datidens største musikkonkurranse i Norge, som het Talentiaden. Start spreading the news, I'm leaving today. Det var mye å ta inn over seg for noen som var så ung, og det er en utrolig sterk feeling å få stå og synge live på en scene foran masse tusen folk i salen, og du vet at det sitter veldig, veldig mange hjemme og ser på. Jeg gleder meg kjempemasse til å stå klar for at liksom kamera ruller, og du får nedtellinger og adrenalinepumpe, og så skal du ut der og gjøre ditt aller beste, og du får bare ett øyeblikk, og det skal sitte. Melodi nummer 5, dette er Lisa Stokke, With Love. A warm embrace, a little faith is all it takes to feel free. That's all we need. When times are rough, you don't give up. A hero lies in everyone, so dream on and sing your song. I do believe, yes.
Kjærlighet til Lisa Stokke og sende videre i konkurransen, så sender du et femtall til 26600 eller ringer 829 49 006. Når folk sier heia United, det gjør de jo, Niene, men fra og med i dag så betyr det ikke fotballaget United. Vi tenker ikke på Old Trafford, vi tenker ikke på Rooney eller Ferguson. Vi tenker selvfølgelig på denne gruppa her som skal fremføre låta Little Bobby i Melodi Grand Prix. Og det er tre ganske forskjellige artister som har gått sammen, dannet en liten trio, kun for anledningen. Vi har tre veldig forskjellige artister og personer, men vi har en ting til felles, det er at vi har en stor lidenskap for musikk. Og for meg da, så tror jeg ikke det er noen fasit på hva som er god musikk da. Vi vet ikke helt, veien er ikke lagt, dette er ikke gjort før på en måte. Vi prøver å bryte litt av en ny mark da. Er det ikke det vi prøver på? Det er dritkult at du er med på dette her. Jo, takk! Jeg trodde ingen ville tørre å være med meg nå som det her. Har du sett hvordan rytmen er i dag? Så er plutselig det diktet av det. Jeg er så redd for å være med på noe som er helt streit. Jeg har jo vært med i Grand Prix før, så hvis jeg skulle være med igjen, så måtte det være poenget at jeg kom med noe helt annet. Og dette er noe helt annet. Det er uforutsigbart, og dette er show, og dette er veldig positiv energi. Når vi går på scenen i kveld, så klikker det. Da klikker det helt. Ja. Det er det vi gjør. Ja. Det blir klikk-klakk. Gir alt. Pam! Dette er melodi nummer 6, United med Little Bobby. Up.
det blir altså ikke noe Oslo-tur på United. Og Little Bobby, med mindre dere stemmer, send et sekstall til 26600 eller ring 829-49006. Hun imponerte hele Norge når hun var med i Norske Talenter i 2008. Så imponerte hun Oprah Winfrey veldig når hun var med i programmet hennes i 2009. Denne jenta her har altså ikke fulgt 16 år enda. Men til sommeren, mine damer og herrer, så går hun ut fra videregående med helt greie karakterer. Er helt supert, fullføre skolen og har bra karriere. 15 år. Mine damer og herrer, dette her er Nora Foss Aliabre. Jeg har sunget helt siden jeg var kjempeliten, og i løpet av alle de årene jeg har fått lov til å synge, da, så har jeg aldri opplevd en såpass spesiell låt som jeg selv kan føle meg igjen i. Da. Låta handler om at du savner en person, da, og at du møter den personen igjen i en slags drømmetilstand. Og jeg håper at publikum sitter igjen med en glad følelse, da. Selv om melodien er ganske trist, så har teksten et positivt budskap. Dette er veldig viktig for meg, så i kveld når jeg går på scenen, så skal jeg gi alt jeg bare kan. I hvert fall prøve, da. Melodi nummer 7, Nora Foss Aliabri, Somewhere Beautiful.
Det trampes og klappes her fra Ørland, og likte du også dette her, så må du sende et 7-tall til 26600 eller ringe 829-49007. Vi har kommet fram til kveldens siste låt, og de debuterte på plate første gang i 2004. De spiller klassisk rock'n'roll, og de ser ikke bare frem mot finalen. De har også veldig, veldig lyst til å lufte skinnjakkene sine i Baku i mai, for som de selv sier, det er tre ting som Norge bør vise utlandet. Det er fjordene, det er Munch selvfølgelig, og så er det The Carburetors. Vi vokste opp med Kiss og disse store bandene som hadde alltid veldig om teater. Og så kom 90-tallet hvor du helst skulle se ut som et sofamøbel når du sto på scenen og ikke hadde noe ekstra. Det er på tide resten av Norge får vite at vi faktisk er Norges beste rockband. Vi gjør akkurat det samme som vi gjør ellers, bare på mindre steder. Nå gjør vi det i det største formatet som finnes, Melodi Grand Prix. Vi pleier å si det sånn at er det for fort, eller er det for høyt, så er det for gammel. Og sånn er det. Vi gir oss ikke før vi er i Baku og Baku står i flammer. Vi lagde en superfet låt med et kjemperefreng. Og det som blir deilig nå er at hele Norge endelig skal få høre The Carburetors. Mine damer og herrer, melodi nummer 8, The Carburetors med Don't Touch the Flame.
veldig gøy med pang. Tenker du nå, herregud, det kan ikke bli noen finale uten The Carburetors, så må du sende et 8-tall til 26600, eller ringe 829-49-008. Da var vi igjennom. Alle kveldens 8 artister har fremført låta si på scenen, og nå er det opp til dere hvem som går videre til finalen. Men det er jo alltid noen av dere da, som har noen unger å legge, eller kanskje bare litt trøtte og duppa litt sånn, i løpet av sendingen. Da passer det jo perfekt med et lite sammendrag. Deltagere, og nå må dere stemme, for hvis dere ikke stemmer, så blir vi liksom bare stående her
For all del er veldig hyggelig på Ørland. Det er kjempehyggelig på Ørland, men noen av de vil til Spektrum. Så da må dere stemme opp, Per Sunnes. Hva synes du så langt? Jo, jeg tenker jo bare at de hjemme har jo en veldig vanskelig oppgave. For vi har sagt det før at det er veldig åpent og det er jevnt. Men nå er det virkelig det. Vi sier jo det hvert år. Ja, men i år er det virkelig det på ordentlig. Det er ingen som kan spå hva som skjer. Så nå må du greve frem telefonen din, og så må du virkelig make a difference. Og prøve å få din favoritt til Oslo Spektrum. Vi er ikke bare fornøyd med kveldens artister. Vi er jo også fornøyd med vertskapet her på Ørland. Veldig. Vi er veldig fornøyd med vertskapet her på Ørland. Og nå skal også dere der hjemme få se litt av det som har foregått disse dagene. Det har vært hektisk. Vi kom allerede på onsdag med artistene våre. Se på dette. Velkommen til Ørland Melodi Grand Prix. Da er sirkuset i gang. Vi er på vei til Ørland. Ørland, here we go! Som sjef for Ørland hovedflystasjon så er det en stor glede å kunne ønske Melodi Grand Prix velkommen til Ørlandet. Nå er jeg på Ørlandet, og det er... Hei! Det er ca. 5000 innbyggere på Ørlandet, men det er et sinnssykt bra miljø. Og så er ørlendingen veldig hyggelig. Og de elsker fremmede folk der. Ørland flystasjon er vi veldig glad i. Det er et fantastisk bra samhold her, og det er et stort engasjement rundt et arrangement som dette her. Vi merker jo her på frisørsalongen at folk kommer og ordner seg på håret, for de skal være fint til Melodi Grand Prix. Cheese! Bra! Kjempefint! Herregud! De har jo laget uke av dette, så det er jo vinterfestuka. Så det er fest hver kveld, og alle stiller jo som dere ser. Ørlandet! Ja, nå er det jo vår sillefest, og det er masse, masse folk. Og altså at så lite lokalsamfunn stiller opp så til deg i grad, det er jo enormt. Det er jo fantastisk bra. Melodi Grand Prix på Ørlandet, det er julaften og 17. mai og alt på en gang. Det er helt vilt. Kjempestas. Stort. Det er en liten mulighet for at jeg sa, etter Lisa Stokkadal på scenen, at jeg sa stem med nummer 6. Må ikke høre på meg. Det er nummer 5. Så jeg regner med at dere fulgte det som sto under på skjermen. Nummer 5 til 26-600 hvis dere stemmer på Lisa Stokke. Nummer 6, det er Little Bobby. Nå skal vi ha en liten pause. Det blir faktisk reklame her på selveste NRK. Vi skal ha Norges reklame. Linda Eide kommer med norske attraksjoner. Er du glad i data, så foreslår jeg at du logger deg på og møter Olav Viksmo Slettan, vår Melodi Grand Prix-kommentator. Han befinner seg i cyberspace på nrk.no. Gå inn og chatte med han om Grand Prix hvis du ønsker det. Så skal vi gå og ta oss en liten pause. Du må fortsette å stemme, og så kommer vi tilbake med resultatet. Hvilke tre artister som går videre til Oslo Spektrum om en halvtime. Ha det bra. Melodi Grand Prix presenteres av